Bara til at et menneske sier at det noe som øyder en himmeldrottning. Det gjør det til en kavhøytnan høytning. Det ikke som øyder en katolsk kristen hvis han tror at det finnes en himmeldrottning. Så utenfor Kristus, utenfor sannløygan, ikke rådfest i årene, kjenner ikke Bibelen av Jesus. Kjenner ikke Bibelen. Ikke giten av årene. Du ikke frelst hvis du ikke giten av årene. Du ikke frelst bare til at du finner 15 dråper av vattneslett av det som nøyføringer. Jeg vil høver ikke. Slett ikke. Du kjenner ikke god for det. Og ta i nu katolikker sier at det finnes en himmeldrottning. Det gjør det til høytninger. Alle heimsreligioner tilbyr en himmeldrottning. At øysene er råd i Babylon, Egyptalandet og Romerrujnen. Men øysene i indiskar trygg og alla vei rundt. Alla klautna rundt har de tilbyr en himmeldrottning. Og det spårast atter til Semiramis. Men hun hei negnøvn, Hera og Isis og Diana hun i Efesus, Grikalandet. Så var en halv goda familie her bort. Men egentlig dette Semiramis, Nimrod og Horus til det som man leser om i første Mosebok. De som bygde Babeltårnet og Babylon, det de. De ble dripen av en son i et Abbason tja Noah, og så ble det gjort til godar. Og det herfra man spårar alle høytna religioner og fruimurar ordan og alle okkulta religioner, okkultismo, det gonger atter her til. Hatta katolsk trygg. Det ikke nekka som øyder en katolsk kristen. Men en som katolikker kan bli kristen. Men så han ikke katolikker mer. Så han ikke katolikker mer. Come on, altså. Da leser man i Jøkken Atla Jeremia-bok at ta i Israel var frafadle, ta tilbød de himmeldrottningene bak av en kaker, rundt av kaker, og helt igjen ut drikkoffer. Hatt katolske altare, det den rundt av vafflan, og 12,5% Matteus. Kom her til å drekke der, og tar snakk om at det et offer. Tar offra det opp. Han lytte det opp og offra det. Paven. Og det ikke heller ikke si at jeg hadde bare en pastor av katolisismen som heldre at det er. Nei. Hadde og i kyrkjene lærer at det er. Katolska religionen lærer at det er. De bia til Mario. Det ikke bare til at de prysa henne, eller mete henne høgt fyrir til at hun er mamma Jesu, hans fysiska likam til han ble føtter av gjør. Det det øyneste. Det det øyneste. Sonur Guds en avgjør personer. Menneskesåner også en avgjør personer. Til han var i himmelen og han kom til gjerrar. Ezekiel så han. Han kom til Josva og i Josva bok kapitel 5 vers 14. Høvden ikke for herlig herrans stå her fyrir honom og han slapp luta fyrir honom og tilby han. Det han ikke slapp hvis det er en angel.
Samma ber vi angelen som talar vi Johannes och uppenbarelsen. Han slapp inte tillbe han. Men Josva slappa tillbe hövdingan för härlig herrans. Det är Jesus. Härlig är allt angla härlig. Och hövdingen den högste, det är inte den högste angelen. Det är inte ärska angelen. Nej, det är han som är uppgivet om ödlun. Det är Jesus. Jesus Kristus. Men tar han kom till er så blev året till kött av jorden. Året blev gjort till kött. Och God skulle bruka en kvinna till tess. Och han valde Mario. Och det är det. Angel säger vi att hon var högt inte. Och alltså hon var mycket framåtköratta alltså. Alltså det var hennes stor och mycket framåtköratten det att släppa bära sån gods i heim. Självan gör det. Men tillbejast skall hon inte. Ädla littast upp till näka morgon kvart ner. Hvis hon inte tror att son frälsaren så får hon stackalen i helvete. Det är ju färre. Men självan det vita vi till vi känner det från gärningarna apostlarna att hon var mittlen torra som var uppe i loftstående och boja efter hela andan. Hon var självan tryggvande och frälst. Men nöker drottning i himlen, det är hon inte. Och säger näkar till så är han en kauhöjen femme. Det är lika mycket om man har en guldkron och hatt någon eller kvätan över. Han har kauhöjen femme. Jag flöjt jag kvart han kallar sig. Och han som så staplar en religion på böjnen. Och säger sig vara vikarsonar gods. Och mossar standmynder av Marie och byr till henne. Ja, han är störste vidlöjare av klautene. Särskilt tar han så här att kalla sig kristnan. Och det är han så slätt inte. Förstanda det inte hatta. Ja, så ger vi det upp till Satan. Så är det fullkomliga förblinda er. Jag säger bara gåa något. Och så gänga det alla tvattl om tålsemme. Och nastra kärlöka och allt det här. Ja, men det är chatten ut i höjla. Vi skulle älska på en annan och allt det här. Och så gåtäka det kauhöjtnan fänanskap som kristendom undertycker tålsemme. Ja. Gåtäka det babylonska religion som kristna undertycker tålsemme. Alltså tittar du skuid bytter. Skuid bytter. Tänk vad det där. Det är inte synd ut det kom. Det är inte synd ut det kom. Ja. Man god göra det kon nejta lort på det. Akar som ser hinduarne tar sitta och krossa om böjnen. Tar smyrja nejta lorten i har jag säger. Så bytter er till blindner. Det är avnokta Jesus. Hatta kall är att avnokta Guds ord. Hatta kall är totalan reiv rentan fännaskap. Att överhuvud gåtäcka det här. Att kalla hatta kristendom är fullkomligt apostasi, totalt frafall. Bara att man gåtäcka det här. Då älskar man ångan. Man är bortor. Man älskar kvörst i sin nästa ett land. Så slett inte god alltså. Slett inte god. Älskar skall du god till nummer 8. Vi ödlen hjärsta och så vidare. Och alve och hoa och ditten och datten.
og nastadun som sjálvan til. Og elskar du nastadun som sjálvan til, så tekur du fløysene ut ur eie hansara. Du tekur fyrst bjálkan ut ur din egna eia, så at du sarst til tess at teka fløysene ut ur eia brevurstuns. Og det einasta man kan gjera vi katolikanar staklanar, det at man stendt dømende møte inntil tar bliva suttjande, det tar starr hamrande blinder. Og kristner der ikkje inn i eia. Kau høytner fanar. Kau høytner fanar. Ja. Da jeg sier fanar, så må jeg til at tar og djevelsens bød. Altså høytningar, ormeren svimmer rundt i budgen av dem, kristner der slett ikke. Nei. Løyta då løytsindre på katolisismen uti av neten, og googla då sintur og alt det forskjellige. Så sørst du til at du sørst mynd atna mynd fra kyrkju atna kyrkju i Filippinen og i Sur-Amerika og Mid-Amerika og i Vatikanen, Italia, alla stedene. Du sørst øyna rikv av falskje rundan øyna standmynd av Mario, ta letja rauser her, og ta bia til henne. Ta ratta hendene opp til henne. Til Mario. Og setter du det av løytsindre og i lærerne, tja katolske kyrkjene, fra Haksturøk, så lærer det til at man kan bia til henne, man kan bia til halvdjemennene, og man skal bia henne, bia til Jesus fyrir til fullkomlige fænaskaper. Fænaskaper hva det er kavhøyen høyndamur. Iver over at tåsa vi nekran annan enn god sjálvan. Og god bæra god fægir og Jesus Kristus og heile anden. Beir to til Paulus, Petur, edla Jomfru Mario, edla Ammudøyna, edla nekran annan, så du en kavhøyen spiritist og en satanist. Hatt det som av enskun øyder necromancy. Hatt at tåsa vi til deg, og til sint i Bibelen. Du skal ikke tåsa vi til deg, og til det som tog at det fænaskaper, det kavhøyen fænaskaper, at tåsa vi til deg, i hverhøver. Maria var bare et menneske. Hon kan, og i prinsippen kan hun godt være ferdig fortapt. Hvis hun ikke hei vent men ta vite av at ta gjør det jo. Men hon var i himmelen akkurat som og to som frelst. Hon var ikke hagri enn nekka annan menneske i himmelen. Nei. Jeg tror ikke at hun en gang hever altså vi leser til om apostlar lamsens torfå at han høyer at av de 12 postene ja, hvis det ikke var til at i halte av til øyde etterdømmene men tar vera bare her altså tar vera bare her akkurat som to som frelst du varst. Man kan huske seg ganske at Paulus kommer her var større dårlig enn de aller fleste av okken frelst. Og jeg skal ikke si at det er ikke katolikker vi her. Altså, jeg skal ikke si at det er ikke vi her. Men jeg var bare til at hatt frafall, hatt ikke bibelst, og at det kan ikke gåttekast. At det kan ikke gåttekast.
Nei. Og ta jeg sier onkel katolikker kan skal være der, ja, så vet jeg hver, jeg vet at Wycliffe, John Wycliffe, han var i himmelen. Og han kom omkant ut som så ut ur katolske skåtjene, men han var en reformatører undan sinne tog. Og les hva han skriver, til alt og imøte falsklæren i katolske kyrkjene. Til han les bibelene, han skilte skriftene, og han prætika i alt sitt liv og imøte ta med falske tingene her. Han ikke bedt til Mario. Han tror ikke tog at øyne som fører til altars at seg frelstan, eller at Jesus utan trygg og omvending. Nei, han skilte det rett. Ja. Og nå det tid gingner i bandale. Skiljer hva det mener vi til å si gingner i bandale. Altså til det var slige du kunne se man vi katolikkerne. Altså at er så lengt ute at det ikke til at det kan ikke beskrivast. Hvordan kubbytter det der? Hikk, de tøtje bøyene. Det synd at drive hår? Ja. Kvøy? Ta suttja vi til 4:6, ta suttja vi til ta ut som Jesus sier vi i mann tog jeg tøyre i åpenberingen 2. Hun måtte ikke drive hår, og de måtte gjette skurkot av for kjøtt. Kvøy det? Ja, men så der skal det ære god der. Hikk, brått av Guds bå, ta i tøtje bøyene til sint, øysni og der, øysni tja frelstum falskje. Ok, det vil si at det sint at jeg brøta kjenta på, første, andre, trea på, ja, men så det sint at brøta allbøyene. Guds bå jo høyla, og det jo enn og gilde. Ikke som ved til frelso, men det definerer hva sint Hvordan så vi tog som øyder bå nummer 2, du skal ikke gjøre der løyke av det godommelige og bodja det for og tilbyr det. Hvordan så vi tog? Ha? Det så øysten galtant igjen? Det kanskje lukka trygg hva det Og i Guds egen det stadigvæk sint hvis du gjestar en mynd av Jesus, henger han opp av veggen og byr til henne. Det sint. Du skal sjå nekra mynd av det godommelige og byr til henne, eller jøgnen henne, eller nekra som helst. Du skal byr til Gud og ut under løgnekammeret. Eller nere i fjøren, eller opp i fjallen, whatever. Ja. Handan her rundt ikke en gang halt efter. Jeg tåser vi folk som har skræp opp i hatten, neida mykje på hatten, så måtte forsøren kunne tåle til at Europi hadde i hatten. Det alltid. Exodus 20, fra vers 8. And God spake all these words, saying, I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Hette altså til tudje boini for å komme til her. Thou shalt have no other gods before me. Hatte bå nummer 8. Halleluja. Ja. Du skal hava ankar godar omframt meg. Du skal bare hava Herren til din god. Og Herren god feir, god soneren og god høyla i anden. Han en tru øynir god til lærer at Bibelen nokkon. Bå nummer 2 hetta. Thou shalt not make unto thee any graven image. Du skal ikke gjøre til nekra tilevna eller høgda mynd. Or any likeness of anything that is in heaven above. Eller nekra loika av nøkron tinsje som i himne for i åman. Or that is in the earth beneath. Eller som av hjørene for nian.
or that is in the water under the earth, eller som I vattnen under jorden. Så ikke en gang gjør det en fisk, en mynd av en fisk, og tilbyr han, og kaller han god. Hatt sint. Og hatt det som katolska kyrkjan full av. Hon full av ikonen. Meina Bjørstaløy. Meinhard, knokkrøyte, lorstende, frafallende, falsklærende, til ramfærende, Bjørstaløy. Som vært I Estanfyr, ångstand I Russland, og studera ikoner, eller hver du vært I Grekaland, loksort. Jonkron ortodoxen här ska lie. Jonkron ortodoxen här ska lie. Vad ska det ortodoxa tvattligar och katolska tvattligar till steinrunden färnaskapur. Steinrunden avgodaderskan fullkomligen. De pratar inte evangelie, de gängar runt och svingar vid onkron som spröjer röjelse och tåsa latin och synch och tvattl. Att inte fattels ja. Och här var standmyndir alla ställen som de måste och be till och offra blomster till. Jag var kvätt. Att det fullständigt att det inte friar en hinduisma. Här som det här var standmyndir av Buddha och en 300 miljoner godar. Alla och kvarsun husgod som de offrar till. Och knäla för och be och hitcha på och ta det be till. Hade det husgodar och och till höjendömur. Till höjendömur. Katolicisma rejvrender höjendömur. Jag säger det alljött, ty det ljött. Och ta jag säger rejvrend, så det till att det så, det alltså, oj, apropå här sodomittatöjna vid liv och ta jag säger rejvrend, så menar jag till att det människor, stackars människor, som andaliga sig av vera tidgen I endatarmen av Satan. Andaliga sig av vera dig tidgen I endatarmen av Satan. Ja. Alltså att det fullkomliga perverst, endavänt, forskruva, knockrött, fullt I skräpo. Nejda mycket på hötten. Nejda mycket upp I hötten vid krossanböjnen. Och så säger man aum och tömmelse och fokuserar. Och hickar på en ikonmynd. Meina Bjärstalöj. Den kauhöjtningur. Ja, det då virkeliga butterblunner presta harskali I landen. Det må jag säga det kon. Jag har ilt av det kon. Jag vill lutheraner jag för. Jag satt I kyrkjo och helt att jag gör det goda tjänst och bara vi färre I kyrkjo och halda salmabögen här och lusta. Nu då jag switcha till att känna god till att älska hans år är goimada och älska god vid ödlen hjärtan och halta hans år är en årsins gerare och bia till hans jag ber till god kvann morgon jag hittar inte på några mynd det är inte plats jag ska sitta här när jag fröjer jag kan inte eller sitta eller lite knä eller whatever alltså anko du för det gänga var runt rauchna until 12 morgonen och be med en gänga det var östen just ett hose vi god östen innan tanna och tid halta till att det ofärtliga ljuter om munnen och sig skräpa och ditt och datten helvetes bötten och ditt och datten nej då jag kallar en späka för en späka och det jag ger det kun en bjatna tjänast och vi ger det jag vet kvar en kauhöjn höjtningur och kvar frälstor jag vet du så inte och kvar av vittlande götton och kvar vilstor, kvar blindur kvar förblindaur Bergur Debus Johansen förblindaur han formar och jag sån här
här när förska bibelfällan. Farmavur. Det ständer oj bibelläs i Atlanten. Farmavur berger depes. Och så är det fullt i katolska skräp på första jöknon. Och så har det inte katolikerna ombord. Folkakyrkan som ska ödes för att vara luthersk har det inte gingen i bandale. Alltså hon åka samman vid katolska skötjorna. Och så sätter då kyrkjorna och kyrkjorättningarna upp som då samman och i sin bibelfällan. Och så sätter då katolikerna först. Alltså det är skojputter. Det är skojputter. Och så skriva det i bibelläs och Atlanten som allt kyrkjefolket och karismatikerna och pinsaner får i alla landen. Katolsk kristen kalla Maria för himmaldrottningarna. Vet du kvärt? Jag har långt sagt det i sidan öna för att 81 människa som kallar Maria för himmaldrottning, näka som helst, inte kristen. Det är fullkomliga starblint. Det är en avgoda tillbegärare. Och en avgoda tillbegärare. Och vi att det är en avgoda tillbegärare. Så tillbyr det ikke god. Vi kunne ikke, det sier Paulus til Korintmen, vi kunne ikke hava samfunnet vi god og vi djevlar. Han som tilbyr halvgemenne, eller byr til halvgemenne, det er akkurat det samme, at tilbyr og byr til. At byr til halvgemenne til spiritisme og til banne av gode, til fjernaskaper. Att ta sig för det dig gör färnaskapur. Jag ber för dem dig gör rösten färnaskapur. Jag har inte ber för dem dig gör. Det är okristligt. Och det här ger katolska kyrkan. Det halda mässor för dem dig gör. Och det lära till att du ska halda så snägga mässor. Och det kostar att halda sig mässor där. Det alltså ingen katoliker som dör vi fullvissen om tog att han fer till himmels. De halde allt till att det skulle i purgatorium är bränna sina synder upp. Kvart jag lära det här, tog det skiljer inte Kristus, de känner inte det fullgjorda verket, de är inte prätika rätt. Att det är en evangelisk kyrka, att det är inte endurfödd frälst människor och jöknun evangelieboan. Det är inte omvänd och frälst. Det är inte heilig andan för ett 5 år. Inte en av dem. Inte en gång paven. Hvis du spyrs med, så är inte en den enaste pave. Inte en. Att det är antikrist kyrka. Paven är antikrist. Come on, folk alltså. Come on. Alltså, och i principen så kan onkel Pave vara i himlen. Han kan hava tro till frälse och Arnan Döje och vänta om och allt det här. Men att det systemet är det mest syndiga som finns av alla i görene. Katolicisma är ljutare och mer färnansaktig än hinduisma. Katolicisma är mer färnansaktig än satanisma. Satanisma, ja, det är det som det är. Men katolicisma är färnanskapur som kallar sig kristnan. Och vittlöjer folk och helder folk tröllbunden och i nökrum som skall öjtas för att vara kristna, men det så slätt och alldöjligt inte. Det vill aldrig vara det äldre.
Det här ska jag bara fortälja dig. Så mycket var det. Efter att jag har studerat det och hukt på det nu i 4 år. Läser böcker och hukt efter dokumentärer ut i nätet. Dokumentär efter dokumentär efter dokumentär. Jag har sett att så avduka och flust in av botten att jag såg att det för kvart det är att det fänanskapur. Katolicism är fänanskapur. I har här 2 böcker som jag läser som rör en evangelist tryggvande till att skaffa sig. Han förra hon heter The Two Babylons. The Two Babylons. Han förra, ja, hon skriver efter en som heter Alexander Hislop. Alexander, A-L-E-X-A-N-D-E-R H-I-S-L-O-P. The Two Babylons. Hon skriver i 1830. Hon är ändå 400 så länk. Och han avdukar katolska religionerna, katolska kyrkorna innan bort och visar, alltså heter han godfröjningar och sövefröjningar äckvilliga högtlärde med äckvilliga negv avhilden och vildbok ungen över kunna motprägga det som man säger är. Han visar till att allt i katolicismen är dundrande babyloniskt, fullkomliga. Allt som det här. Allt som det lär om Peter, allt som det lär om pavan. Vad är det kvärt? Det kallar pavan för pontiferen. Pontiferen och ta långa namn i auktoritet Pontifex Maximus. Och det var han bara kallar pontiferen, men han kunde skriva där Pontifex Maximus. Och vad är det är? Det är namnet att till höjtna kejsaren Caesar. Han är Pontifex Maximus. Alltså, kejsarvälde avtidje, så gick hon i 50 år här. Han sörste kejsaren var Konstantin, och han avgjorde till att nu är sådana kristen här, och han höjtna religionen som var här, hon var i vanta, så blev det bara lukka som politiskt avgjort att vi gör bara rujt till Kristi men inte av sånn. Inte fra hjärtan ja, men bara som lukka som åttarna. Vars du. Och Konstantin var så på en måte att han fyrste paven. Han gjorde sig till hödd av kyrkene, og han var den sørste kejsaren øysene. Og så at han var ungen kejsare, og at han til så blev pavar i stedet fire. Men tar var egentlig kejsarar øysene. Og tar blev kattleir Pontifex Maximus, akkurat som Caesar var. Og sautu i samme posisjon, og i rujtjenon, ut av samme valde. Og så blev det bara allt funnet på, allt det här vi pavadömen, allt det här, det blev allt bara uppspåne. Folk kommer uppspåne, kroppsvarst, satanisk ligg, ur änd i annan. Tänk vad det är. Alltså, det var god att det är. Jag sätter högt i blocken. Jag skulle hellre vara dripen. För jag vet att det är sannolikt. Och så gänga tid och tvattla och blastempla det här. Snack om likla Peter. Och att katolsk kristen tryck vid hässon akkurat som att det är gautidja av okkon, det är inte gautidja mer. Jag säger till er kavhöjen djävulskapur. Katolicism är djävulskapur. Det är väl omgående verna annan till. Og nu driper halt trus millioner av møgnon. Halt trus millioner. Og nu fotl av kavhøyten som tilbya og prysa om Mossa Mario. Og jeg har hørt en rikve av søvun eller fortellningon fra katolikken som blir frelster. Ta kom det ikke være her mer. Ta kom ut altså. En katolikker som blir frelstur, han ikke katolikker mer. Ikke ein tan øynast i øyn helter altså. Nei. Og tar seg til at egentlig
Og i katolicismen det sånn at her er ingen som byr til Jesus. De byr alt til Mario. At det er ikke i Jesu navn eller noe sånt, men de snakker om Jesus, men de kjenner han slett ikke. Og til en annen Jesus. Og de reast han, det er ikke sånn at de øyer han som sin frelsere. De halte han være en øndan. De halte at Marie er han gaua, og de skulle at hon er han som er nøye, og hon skal ivetale Jesus vegna teg. Så forskruva og sjukt dette. Og så øyer det slett Jesus. Det er ikke fri ved Jesus. Og øyer det ikke sånnen, så øyer det heller ikke fægeren. Det har slett ikke vi god å gjøre. Det kjenner ikke godt. Jeg sier det kun da. Bergur Debas Johansson. Altså katolikkasnillene som du er ferdig fanglas vi, de kjenner ikke godt. De kjenner ikke godt. Ja. Katolikkasnillene. Ja. Og det skulle være det kunne nok at og i tusen av oss av katolske presten har misbrukt bøten. Det skulle være det kunne nok. At det inni av tjattenen er at godslære av djevlun tar læra til at du skal være avgifter. Det tar læra at du kan ikke tjene gode hvis du er gifter. Paven er avgifter, alle kardinalene er avgifter, alle katolske prester er avgifter, og nonnen er, og det er alt ordaner. Hæsen ordanen, ditten datten, hadde alt dekka piss. Jeg kunne ikke funnet på at brukt 8 pent år om det. Hadde fænaskaper og træmaskaper. Og det er faktisk det penaste jeg kan si om det. 4 Timotheus 4 fra 8. Nu anden talar tydliga. Anden i stauren. Anden talar tydliga at i henne sørstu. I henne søttnu tøyen. Ikke sørstu, men søttnu. Tøyen skulle sommerfæra bort fra trunnen. Djevande gater etter tølande andun. Og godslæren av djevlun. Godslæren av djevlun. Og hva er det så godslæren av djevlun? Jo, talande ligner og hykle, havande samvisku sånna brennemersta vid den høytun jattene. Så det var samviskuna brennemersta. Det her var ikke røyna samvisku. Samviskan er ikke røynt av Jesu blåe. Det er fenga i roi omkron, som ikke har gjort det røyn og frui. Så stender det her i vers 3. Forbjøvande at giftast. Forbjøvande at giftast. Hvor forbjøver at giftast? Hvor er færre borstu fra trunne og det er forbjøver at giftast? Hvor annar enn katolikkane? Kan du sige meg nekkan annan? Nei, det er ingen annar. Hatt det er læreren til katolikkene. Og forbjøvande at halda fra mætun. Det er alt det her, det er manna bo, fasta og ditten og datten, ikke et hatt og bla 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 bla, og halda seg fra gifta. De må ikke giftast. Og hva gjør det så i stedet 4? Så blir det homoseksuell, og misbrukar bøtt, og så videre. Ma katolska kyrkjan dodja. Ma katolska kyrkjan dodja ut, og Jesu Kristi vars herra døyra bæra navnet. Ma hver en gøla komma fram, og ma hon være eten opp inn av bøyn. Ma hver gøla komma fram, og ma hon være fullkomliga mjölka fyrir pengar, og dodja ut. Hatt det er synagoga satans. Ma hon dodja ut i fyrju. Ma katolska kyrkjan i havn dodja ut. Ma hatt det bara fullkomliga bara enda. Tid som genge her mot å få ein i uppläten og komme ut igjen. Og bli evangelisk tryggvande og frelst. Så genge det ikke her mor. Ja.
Hin Belgian hon oiter 50 years in the church, og her stendur church i Gassareion of Rome. 50 years in the church of Rome. 50 stendur som hotel. Hvis du vilja bestilla hana ångsten av netten. Og hon skriver etter en katolsk prester som Charles Chiniquay. Han var en kanadiskur, franskur katolskur prestur i 1850-40. Han var prestur i katolsku kyrkjene fra at han var blæungur. Mamman sa gav han til å bli trena til prest. Og han var i hans systemen og i 50 år. Og han avdukar alla grellhøydenar. Du har aldri trodd du. Heter en bok som 330 leng. Aufærtliga gav. Og han løser sånn aufri. Og så han fullkomliga bunden alltså. Om man så var bunden och kultar religion så var det kärvelse. Och han tåsar om hur så nonnen där hade där ringt och blev missbrukt där och allt det forskjelliga. Och folk blir pura svaglig här. Gera självmord allt sådant. Så jag tar fänga i en lign. Det var som det som stod här. Talande ligner i hyckle. Ute som jag läser Johanne. Ligner och i hyckle. Det allt ligner i katolska kyrkene. Fra början till ända. Fra att han öppnar munnen till han säger amen det kalsvarslign ur en till annan. Hade i blocken. Och i sin katolska prästen han begynte så att söka god i den kammaren. Han är ju en rävligen ofri. Han börjar bia till Jesus. Han börjar så ta att han har en katolska bibel. Hon är inte säljer då inte den här vulgate. Men han läser henne så och läser henne. Och för att sätta spurningar och tävla allt bara buldra ner kvar för han sätter spurningar i för sin hagre mannen. Men han bröjde så öjna för den fullkomliga samman och sin råalöse och fäller och knä och bönar till Jesus och Jesus möter honom in i kammaren. Han blir ändrefödd in i kammaren. Och så kommer han ut ur katolska kyrkene. Men det var också det hände inte på en av det var ett rumpel och bräck. Och jag minns ju att han stod så fyra omkring reformerade kyrkjor som var katoliker som var blivit frälster. Kvart det kallade till kyrkan att ha varit inte, men de stod så en boy i Amerika. Han flyttade till Amerika och var så här och blev förfyllt ur näka så högt eventyrliga av jesuiten och katolskum präston tar lån ett löven alltid. Tar runt att få en säksöktan och runt att få en falskt dömdan i fångsel. Ta muntian blev sett i fångsel. Vad ska vi berga i någon? Jag har nu fast. Abraham Lincoln. Han var advokator och han blev presidentur. Point Arne blev presidentur. Han loja sig Abraham Lincoln och han bjargar honom. Och det är Charles Chiniquay han skriver i boken att han har ångat mött en så godelig och eimjukon och eimun och sann hjärta av en människa som Abraham Lincoln. Och han fann det att i 17 han var blivit frälstur ta för en andra vid Abraham Lincoln att han var en tryggvande människa. Tar bo samman och sådana. Ja. Och han skriver om och i boken här 50 years in the Church of Rome. Han skriver hur Abraham Lincoln döje. Det visste han allt om. Han sa det var samma rottelse och plott av jesuitapreston. Jesuitapreston. Tog översta ordan innanför katolicismen. Att han satans post i allt som det är. Synagoga satans. Det katolska kyrkan är. Tar gör du ett plott att dräpa Abraham Lincoln.
Og ta vær en jesuit, nå ikke beinløs en jesuiter, men ta løy av seg en mann, skjøtan, medan han satt i en teater vid konesynet. Han kommer med over inn, skjøtan at han fra ved en luttlen revolver og ranser av sted. Han visste hva det var. Han visste akkurat hvor jeg gjørst og alt. Ja. Og hesa bøkene kunne bestillas sjående ut, ja. Amazon råkning vi, men jeg har bestilt det fra Chick Publications. CHICK. Chick Publications. Leser du hesa bøkene, så får du egen letten opp, og du stålar angant hui og på neka som helst, som jeg vil katolske kyrkjen at gjør det, kanskje på en eller annen måte. Du sørst henne fullkomlig avkladda inn av båten, og du stålar heller ikke på nekran, som stålar på henne. Altså, jeg stålar ikke på Berg Debes Johansen Møyr, heller ikke på alle høy, eller nekran, som gautekur folk som tryggvande, som heldur at det finnes nekka som øyden himmaldrottning. Det du kavhøyen. Og det som gautekka det du fullkomlig drønblind og skuitbutt, og burde bare finne neida mykje på hatt. Man går flanja det kunne av. Man går flanja det av Pauli Høy. Og Berg og Debes Johansen, man gjeva til tvøyfald av flanja. Andaliga tala alltså. Andaliga tala. God flanje. Det dansar bøten. Så kan god flanje det kun. Det dansar syner. Må han så flanje det kun. Det det beste jeg kan unna det kun. Til Herren må teka køyrelig hånd og flanje det kun til. Hvordan gjør Herren det? Ja, fra min løy vi kan si at han har det en rattløying altså. Det vi samløygan og vi høyler andan nøysene. Han rattløyer syna sinner til gjeran. Og syne bøtna som holdt. Da jeg sier sinner så det ikke at det ikke oppi av Jesus støy altså. Nei. Men King James Bibelen tåsar videre sinner gods. Det til at videre adopterar atløyter vi Kristi til det som vi kommer inn i Guds familie og gjøkken Krist. Ta videre til en bibelsk gudslæra. Hebreer brevet 12. Ja. Fra vers 4. Fra vers 3. 12. Og tog omhoks i han som uthelt sluk anmelding av syndaren i mot seg sjálvum. At ikke tid være trøtteier og givner i hoven tikkara. Tid av ikke enn gjørst motstøv fra et blåe, strøyande mot synd. Og tid av glemt anmenningene, som taler vi tikkun som vi bødden. Soner moin, vann vir ikke til eiing herrans, etla falle fått, ta i til vir harstaver av honom. Til kvann i herren elskar han og hufletter kvann en son, kvarjon han tikkar imot det. Han hufletter kvann en son kvarjon han tikkar imot, til så som han kjente fra gamle tog. Jeg har ikke opplevd det, men jeg vet at først i 1900-tallet, så var det til at hvis du var en avskikkelig lort ende, så ble du flanktur. Du ble ikke boka, ikke endelig, men flanktur. Tjup. Push. Det var faktisk en øyrafyk og loksåret. Det ble også brukt i skolen. Det ble brukt i Hetlandet, men jeg ikke skole i Hetlandet. Stjauren har jo en eleverøym, eller en linjal. En linjal. Som en kvar lærare som har en avskikkelig næming kan kunne skrive en segel, køyran og i hånden av næmingen og sende han til skolastjøren, og så blåst du pushgaver av skolastjøren. Så løsne var det i 1945 i Hetlandet, og i Øtlum Rettlandet. Så en dans med disiplin nå. Ja. Til det skal nok være bra til det. Til at det godlese ES som har tidsi alt godt gammalt borstur. Og så alt blevet fullkomlig godlest og avskikkelig. Men god, han sunne bøtt. Og så sier han her,
at om det han sier i vers 6, om det uttalte gink, god fer vi tikkun som i sonen, tog hver soner han, hver feiren ikke. Hver soner det som noen du finner ja. Jeg tror ikke av vår. Det av vår. Det gjør til at jeg vet at jeg en soner. En son, jeg slipper ikke hva som helst. God flanser meg av. Han tosker meg ikke noen. Det han gjør flere fyrir, altså. Opp til trutja viker vi først. Ja. Vers 8. Om tid veri utan eging, hver og jatler lottekkarer, ta tid au ekta bøtten og ikke sinner. Du sier, må gå ut flansja til av Pauli høy, pastorer og kjeltene, tun spyrir vippur, må gå ut flansja til av, må han så toska di tjaknon, tun drumpur, tun blinte drumpur, må han toska di tjaknon, takka skølni av tun eion, og bergur depes, må han gjeva der tvøyfalda flansjung, måste gänga så bøyen og bøyktur, må ditt hjärsta vera knust utunna større synd at det var vittløyt alt kyrkjefalje og missionsfalje og pinsafalje og karismatikarne fargjum til at halda til Givet dem en årsøk til å halda til at avgoda tilbyan kristendommer. At de bruker ikoner og mynter og prysa og mussa og tilbya Maria at det en former av kristendommer. To en kavhøytende fane. Du har det med rett. Du kan vente deg om Berger Depes Johansen. To en kavhøytende fane. Og der kan du spille og klippa og der kan du gjøre kvært ut vera vilja vi altså jeg kunne ikke skite meg rata og skøyte nekastan så er det bort nere opp atlarna og tekkun til galjautofanar vendi om jeg gjør ikke en lærande om og fred for det er vittløyter og til vittløy Guds folk ta spott i det jeg har fragt av å spotta det jeg har ikke fri utan spotta det og hvor jeg gjør det til for at jeg skulle få så ilt og at jeg skulle måtte ta rakna vi jeg får inn øynastan i det av et arbeids inn i et sted her i Ronavug og til det med som jeg har vi at gjøre i arbeidet vi prater ofte i rønja få han omvendan og alt det til han av det gamla slänen han också ungefär en pumptrusch tar det till se till ringt att lära gamla hund upp i sitta och det som är rönja först vi och be för och allt det men så luftigt ner för vi dricker för som kaffemun och äta karameller där bara så säger vi han tog tavos där den är läs bibelläs i Atlanta så förska bibelfällan och här är bara fullt av katolskon tinkun og her som har aldri funnet av Eva smadrankur omgastane liklapetur og pavaroi og ikoner og katolskar liter de halda litenar mersja og ditten og datten og himmaldrottningen han tog for i egene to altså han ikke frelstur han dansar og alt mulig skipardans og ditten og datten og han sier, jeg ikke sier det, jeg vet det godt, han også nyilt av det, og han veri angstande til okkurst jælahalt, og han flagt deg av, og prest, og ditt, prestafalkje, fyrir at tåla ikonarui, og nissobøyer inn i kyrkjene, og ditt og datten, han sier at det var kavhøyen fannaskaper, sier han sjálfur òsne, og jeg spurte, varst du at her? Ja, hei han Lars som smadrangur, han hei haft han og han presten ut i øyden her som han var så opp,
Og han presten hei lagt honom, hei lagt han bøyene, og det var ferdig jokken katekismus, og det var det at god gjør man ikke bøylet av. God hei man i hjertan, og god tåser man vi. Og Maria skulle ikke beas til, det var bare, han tror jeg er god, og det var ikke Maria tvatt. Og Pave, det har man ikke bruk for, ja, men det hadde det lært at han har Luther gjort opp vi. Luther, Martin, Luther, han knøye, han gjør det opp vi. Pava lort endan i 1516. Og reformera kyrkjena, og vi tar henne reformera kyrkju i fargen, og henne protestantiska kyrkju. Og det kjente han alt til. Og det har han gått til sin hjärsta, så han var smadranker. Og han ikke en gang nekkar kyrkjegengar som så, men han visste hva rett og hva skøft Og nå det så gærlig at hakstu menn kyrkjonar blivner blindare enn et folk som ikke ganger i kyrkjo. Som ikke ganger i kyrkjo. Eller ganger til nekka gods år, så snart det varst. Ikke rekkelig til nekka som helst. Han mer sluttjande. Så han bare gant det som han ble lært og i sundagsskola. Og tar han tjekk til en rett boende, rett lærende prest. Tar han vel unger kanskje i første trusjonen laksåret. Her så avfætelig enn jeg brøtt i fargen siste 40 årene. Her alt kom på høtte. Jeg skal så gjøre av at det alt infiltrere og indoktrinere omkristene og i høven posisjonen av jesuitten. Jeg skal så gjøre av at det svika profeter sender ut og at annakfør mever og i hakste posisjonen og i fargen en reiv-rentur jesuitter. Da jeg tog varskatt om en vi tar jeg sier reiv-rentur, jeg har nok sagt det. Her er alt fullkomlig sjukt. Homoseksuelt, badna misbrukande herskali og ditten datten. Og andaliga tala, så heva de ikke samfella vi god, det heva samfella vi satan. Det hva det heva. Jeg vet det. Akkurat som en hinduister som bokkar for som husgode. Og så har vi sett at Ulf Ekman, fyrverande løyare i Livets Ord og i Uppsala i Sverige, han blir en katolikk. Altså han fullkomlig, en katolikka snillast løykjare. Og en reivrenter katolikka snillast løykjare. Det hva han Ja, nu heldig du med tåsa rævlig ljøtt. Men jeg visste deg hvordan ljøtt er. Jeg visste deg hvordan ljøtt er. Til vil jeg ha farger til Sodoma, så må du kunne tåle og synder av sodomittiskun snatje. Tid halde åpenbart ikke at hatt til ljøtt. Ja, nu visste du hvordan ljøtt er. Ta med over stinker annan mann og i enda tarmen til avfætlig ljøtt. Da finnes det ikke ljøtt der. Det er god så spudjande vann fyrir at han øyer høyla bøyer og høylar høymar fyrir det. Og det er gautakka ditt tykkara humanistisko lorstenda fænar. Under tålsemsflatjen tjattekon som bispor hever heisa ivdekon tålsemsflatjen. Det er bant ur satans av munne. Man god flantja det av Jekvann Fredriksson. Trøydobult. Måste få en heilan lastebil av skräp om man i det. Tun lastente. Tun vittløyare opp ur svarta høyta hole helvete. Det er skuit jo om sier vittekon. Det er avfætelige ljauter. Helt utrolige ljauter er ditt. Det var djever reformasjonene eiver til katolske skøtene. Ja,
Sagt du till inte som öter tror inte som öter nutja tojer. Tror inte som öter så. Tror inte som öter nutja regler nutja lower. Ja men nu är ES givet på om ett landa. Obama och ES har det värst. Och paven och ditten och datten. Nu ska det vara så. Nu ska allt röra samman till en ellebita. Nu det tålsam istället för rättvisa. Och så kommer man sannlökan ut. Och så ska allt bara smöjla och gåtäcka korstanna. Jag gåtäcker aldrig natt här. Jag gåtäcker aldrig höjendom som kristna. Han kan vänta sig om. Han katolsk och lörständig. Han kan vänta sig om. Så gåtäcker han. Men det är inte att han det som han och en muslimer, han det som han ska få fri för mer. Och köper en hamburgare och chips från en muslim, han får fri för mer. Jag småler och säger tack för det, för kvöld och allt det där, bla bla bla. Här är pengarna, tack för mig, bye bye. Men ta det kommer till att snacka om tingene, kvart är nu rätt, kvart är nu god och ditten datten. Ja, det Bibeln är god. Du kan skøyna deg vidt under Koran, Kalle. Det er ikke Guds ord. Alla er ikke god. Det er fænen sjálfur. Alla er en manna god. Tilbyr du alla så fyrir til helvete. Her er han ikke frelse i alla. Det er bare frelse i Jesus. Og så vi er. Tilbyr din Marie til alle fjernast. Det er standmindre av Marie og Musa og ditten datten. Maria. Så färdigt till helvete vi ännu. Att det är slash Maria. Att det är slash hon. Att det Semiramis. Och som abbat när hon hällde i favningen det är Horus. Det är alltså att det är Osiris och Horus. Horus är sonen, Osiris är mamman. Hon var också kallad Isis. Att det är samma, att det är Hera, att det är Diana och att det är Semiramis. Himmaldrottningen. Gev mig kraft. Be dig till himmaldrottningen. Tillbe dig himmaldrottningen. Jag ropar att du på inte hört jag där. Så tillbe dig djävulen. Katolicism är satanism. Främnaskapur. Jag får inte sagt det. Jag får inte sagt det. Det är ofärdliga ljött att säga så, ja. Men det är så ofärdliga ljött att det ska vara så. Och jag kallar en späcka för en späcka. Och en penn för en penn. Och en tändstick för en tändstick. Jag kallar en höjtning för en höjtning. Och jag vet vad en kristen är. Och jag vet att för att vara kristen så ska det vara personliga tryggvande och rätt tryggvande. Rätt lärande. Det som du jottar om Jesus ska vara rätt. Ja. Och i munnen hoa så är det så att det är så jävla nägljautar att tosa liffrande, smörmjuk, smöjlande, tålsemeslig år. Om det för kärsta och fyra till för kärsta och fyra liknande än att bruka skräpår som lever rävliga kvitt hosad och sådana med vår. Ja, men det som är tås om är så ofärdliga ljött. Det skulle följa det. Det är inte ringt att säga ringt om det som är ringt. Det är rätt att göra det. Det skulle du förstanda. Knockar åt drumpar. Det skulle du förstanda. Det som är ljött och rävliga ljött och sataniskt till att ta liffrande, smörmjuk, tålsemeslig år och blåstämpla det som god vräkar.
ta man en satanist. Ta man fullkomlig en vittløyere, en svika profeter. Ja, men svika profeterne hvis du leser Jeremia, hvordan var det tar tås av mjukår, tar bo av falsk noen det som de vil høyre. Og det talte ikke Jeremia at han tåsa ikke fyrir dem det som de vil høyre. Det hette av han. Han sier dem sannløygan. Jeg sier det om sannløygan. Jeg er bare interessert av i sannløygan. Og jeg har ikke ilt av tog om jeg har sagt 2-3 og jeg synes du levd år og jeg får bøyfart nå. Ja, altså, det er så ræveliga løyte og i mån til hitt. Jeg gjør det til rett at jeg gjenger etter gavlen og flansjer etter av og kaller etter fanaskap. Det er fanaskap vår. Ja. Man går gjøre det kunne lese mye nere hatt jeg til plups. Så at så hvordan det stinker. Og så kunne du bare sånn ta og drekka piss om man har tøyla. Amen. Amen. Jeg har studeret Luther til. Jeg har hukt etter dokumentaren av Luther. Jeg har løyta alt ut av YouTube, dokumentarer av Luther. Jeg har sett alle filmene av Luther. Her trutcher gode filmer gjør av Luther. Og jeg har lese Luther, Større katekismus, Luther katekismus, og Mosmos, og alt det der, katekismus, og atter fram, ja. Dupp. Push. Når han pushka der av, altså han var rattelig. Det så en dokumentar om Luther fra BBC. Da snackar vi om några godfröingar och sovfröingar här. Ta så ut det blåst du flankter av Luther. Ja, så blåst du, så färst du alltså. Du blåst så jag någon bok över att det var helt förfärligt. Och Luther kunde vara så helt ofärtliga ljuder munnen. Alltså så lös när eller inte ljuder men kantotor, kvassor. Du varst det. Og jeg halte det virkelig stått litt. Ja, men hjärsta var gjort han sånn. Hjärsta var ikke breka. Fullkomlig rattvendt hjärsta. 100% rattvendt hjärsta. Ikke feilafri med over. Ikke feilafri med over, nei. Men så sier det også til at hvis han ble rørtur, hvis han elskar jonkran, hvis han ble, du vet, hei var kun vi jonkran, så var han så bleitur som vatten. Ja, men det er ratta. Det er retta. Det er akkurat sånn god er. Til halvt det god er en ljøsare jævlamauer. Ljøsa blauen buksun og ljøsare i hetto og størskjekk og djev jævlagaver. God er slett ikke sånn. Ta i god elskar så svimmer du i kærløyganen. Blod god avvitte og flansjet i av så erst du en eldhave av hans ravrøye. Du blir så bensin, du held nesten at du kunne være ferdig til helvete. Hvis du kunne bli ytterlig, vet du. Ja, jeg kjenner hans av røye. Jeg har ikke bøkter, jeg har ikke flankter, jeg har gode. Halt bøkter, halt ni. Han dora bøkja. Han dora bøkja folk. Og så har vi ikke fullkomlige. Vi har en bøkten hjärsta og en bøkten nakka. Og hukt nyer. Eimuktur. Sålasne hever god givet meg stal i ryggen. Han giver meg stal i ryggen. Heldig du at er bare ljauter og frekkur. God du boka meg til. Han har boka meg til. God og himmelen har boka meg til. Ja. Han som jeg kjenner som min god, Fægir vår Herre Jesus Krist, han som Jesus løyte meg til. Min himmelske fægir, han hever boka meg til. Jeg er meg opp. Og han har ikke gjort meg til en hiklare. Nei, han får ikke meg sier hiklareskur. Hvis jeg blastempler til som jeg vet, han sier jeg for kjerst, så flanger han meg.
Han flanger ikke bare, han er ikke bare en flanger, no, han elskar. 90% er han bare, altså, tan røyne dull, altså, kærløyke, så du svimmer i kærløyka. Men du kjenner grønsen her. Han hever grønser. Ta det først iver så flanger han det. Og tid er farner iver Tid inn i kjeltene, tid er farner iver Og tid prestar, som er her, åker vi katolske skøtsene, tid er farner iver Tid det var åker det kun sama vi synagogo, satans. Og hon kommer að smitta tykkum. Hon kommer að smitta tykkum. Møyr og møyr. Henne er falsklæra og skrepa kommer að renna yfir og tykkara leir. Jeg så ikke det langt nu. Man er bjarstall i veri i omkring ortodoxen landet og i en mannansvis og studera ikoner. Ikoner, og vet du hva ikoner er for nekka? Mynter av Halgemonnen og Mario som de setter opp som et altar, og gjerne er det gull, vi er brøyd, alt gull, og røykelse, og så sitter det er egentlig hinduisme. Det er smitta ur hinduisme inn i katolisismena. Katolisisme er ikke kristendommer som er blivet sin drøy lagtur. Katolisisme er høydommer, kavhøyen fænaskaper, som Satan sminkar til og kallar Kristi. Det er ikke annet. Det er ikke omvendt. Jeg sier til katolisisme er ikke kristendommer som er sin dolkaver. Katolisisme er fænaskaper som kallar seg kristna. Og jeg vil omgang det være nok annet. Og alt som hever røst opp i meg og sagt til at hon er ikke sånn kristen, det hever hun dripe. Katolisismen er Satan. Satan bor i Vatikanen. Satan er i Vatikanen. Satan er inne i kronene til pavan. Jeg sier til dere da. Vicarius Filii, det er antikrist, 100%. Og alle pavaner som har vært fra til første inntil nå, tar av bare hitta stålen til den endalige antikrist. Jeg trygg på at jeg har sagt det før, at han paven som er nå til den sørste paven, og pavadømmet kommer å være avtidget nå, og han som så kommer, han vil en hans, vet du, Pavakirken har arbeidt og haft en økumeniske agenda nå i 30 år. Og det er ikke bare å føre alle protestantiske retningene under at pavadømme, når hun vil ha alle verdens religioner under pavadømme. Og nå har du sagt så først og helt Johannes Paul andre pave, en tvørtroerlig en bønner der og Assisi. Han bjør i 100 løyeren for alle heimsins tryggver hertil. Og han lukket som slagt i dømen. Det var ikke hvordan pavan er. Permit me to say how much I love you. Alt det der. We are all praying to the same God. Alt det vattlige er. Da vil jeg hava alt. Hvis du hatt det er Babylon, hatt det er Satan, og stendet du han imot, så røyser Satan seg opp og gjør sånn her, og dreper det. Til som en sannan evangelisk frelstan kristna, hun dreper det. Og der kommer det til suttja. Der kommer det til suttja. Lotter hei loive, hengande i den tunnen, tror jeg. Han var lustur frileiser. Han kunde drepast. Hvor lustur det? Paven. Exkommunikera over alt ditt og datten.
Och tar lära till och lärde till och lära till en att är det utanför katolska kyrkorna så kan du inte komma till himmels. Och sannolikheten är akkurat omvänt. Är du i katolska kyrkorna så är det förbanna helvetesbad. Ja, som Charles Chinniquay så kan sannolikheten gå upp för där. Men tar jag en egen upp för där så är du inte katoliker mer. Det kan du inte vara. Du kanst ikke bæge hava eta av både herrans og av både djævla. Du kanst ikke bæge tilbya God, Jehova, og tilbya Lucifer. Du kanst ikke bæge være en tilbyare av Jesus Kristi og av Semiramis. Det kanst du ikke. Og til tikkara helvetes hundar farnar a djeva og skin fyrir Guds falskje. Jeg har kallt det helvetes hundar. Ulvar. Det ulvar og seia kinu. Kunne kalla meg hva jeg vilja. Jeg lær ikke spekje hva jeg kalla meg. Jeg lær ikke antjo og blekka meg ut. Jeg langt utblekkar alla sted. Så tid har han ikke blekka meg ut til. Jag var bara att jag har Jesus. Han kunde inte blacka mig ut fra. Och jag har det utmärkt akkurat som jag har det. Och det var inte att tacka fram mig, det var inte att geva mig. Det var inte att säga mig. God till att sagt mig allt. Jag har en sån bok. Kvar är den säger att det här tycker inte. Det är Korint. Det här kapitel 5 eller 6 på ja. Lät mig lycka finna King James Bibeln som var. Han sprället det till. Kvar är du? Då ser jag. Ja. Jag har inte illt av att kalla färna. Men hur kallar du människor vid färnar? Bannas du inte då? Vad är det annan än orma avkom? Hög orma avkom? Du djävulsens baden, säger Paulus. Vad är det annan än en djävul? Och vad är en djävul annan än en färna? Ja, men färna är ljautar i år. Tar jag som du bannas då du säger färna. Vad ska jag löjde att till hjältaste åren kan bruka om färnan. Jag pittar inte på han. Jag ger han så hjältan som jag kan. Och han ser att sända på. Han ser att sända knorlar. Han ser att drumpar vid lörst i bjöten. Jag säger då vara så hjältar som det är. För att det skulle ötast vi. Ja. Och det kommer inte an på med eller någon annan. Det kommer inte an på vad du helter om med. Du kan salta kvärt du vill. Jag kunde inte skita mig åt det. På inte att det tött. Ja. Förra Korint. Tutjon. 21. Ska bara finna mina engelska King James vid Brøyar Markus så finner jag allt. Här är allt uppmärkt och lita och ditten datten. Förra Korint 20, men jag säger att tar låter som höjtningarna slåteroffra tar till djävla och inte till Guds. Och jag vill inte att det skulle haft samfälla vid djävlar. Det är det som jag säger till kon. Jag vill inte att det skulle ha samfälla vid djävlar. Då säger det kon, släpper det kon bort från katolska kyrkene. Och i ödlon denna formen. Från nonnon och från jesuiton och från katolska präston och allt hela lörsten.
Te kunne ikke drekka bikar herrans og bikar djevla. Te kunne ikke være lottekarar og i bori herrans og i bori djevla. Du fer ikke til alt der som glivra kyrkjo. Jeg fer ikke til alt der som i katolskar kyrkjo. Jeg fer ikke til alt der som i nekar lutherskar kyrkjo. Attur og i loivenum. Bauka til, høyde i blotjen. Jeg skulle heller være funnet deier og råten og makkeeten enn at knela framafyrir Meinhard, høytninge, ikontilbyande, bjarstalui, enn at gjørst her. Men det gjør jeg aldri sier. Jeg heller være deier enn at gjørst her. Herrens bor for meg til ta i braut i en bolla og blande meg et glas av rebenasaft og sette meg i staulen og lese 4 Korint 11, 23-30 og be en av bøn og braute bollan og ete av pette og skåle jeg nyer vid rebenasaft. Ta har vi minst Jesu Kristi deia for mine synd at han för nyer i helvete. Ikke helheim, det er jo ikke. Han får nyer i helvete. Og reis opp av 3 deg i liklund, deians og helvetes. Og han var given opp for mine synder, og han reis opp for mine rettfustgjering. Ram 4, 23 eller 24. Jeg vet hva det hele dreier seg om. Jeg øyda og i andan og i hjertan. Jeg har ikke bruk for noen prester. Noen kau, høytnon, reiv, renton, satans, helvetes prester. Meinar Bjartalui kan venda seg om, eller fyrir han i helvete. Det er min mening. Han var frelst og han er for 20 år siden. Han er fullkomlig forstokk av det. Og mer enn helten av presten, 70% av dem. Jeg sier det kun da. Du må vite det for Pavel. Og en Pauli høy skal være åkaver sammen med Taimon, som atur er åkaver sammen med katolske kyrkjene, som atur er åkaver hinduistaner. Ganda kallar uppur Afrika. Nordamerikanskar indianer som tilbyr at han står andan. Her var alla tryggvi, Bahai og alt. Høyla lorstu. Og Paven sier, vi er alt åkt. Og hvis du Pavel lorstren sier til at hvis du bodger det for hånden, mussar hans er ring og hans er skegg, og eter han rundt av vaflo, og skålar han nye ved en kjattja, talgar han 5% Matteus, så er du frelstur. Og hvis han her til å slipper å døypa det, så kan du leva som en fane. Bokstavliga. Det gjør kvart i et land, du kan tilbya Semiramis og bya til Sankta ditt og Sankta datt. Og du kan være en mordar, du kan være en mafia, en mafiose, du kan være en skøtja, du kan være kvært som helst. Du skal bare få en prest å legge hånd av det. At det er kavhøyen fænaskaper. Og det er omgått verden et annet enn kavhøyen fænaskaper. Takk god for Martin Luther. Og jeg sier til at de kunne drepa meg. De kunne køyre meg i fangsel fra nå av til Jesus kommer atter. Det er bare vært med en høyer. Ja, for jeg bruker mot egne år, eller jeg er ikke skit om å rata. Point at det tøtt. Det er best. Jeg har kavhøyt nå reivrend og lorst enda fjernar. Tætje og vente deg om og kom i atter til protestantiska trygg til det fra. Så sier onkur nå, det er du som er frafatten tjurer. Du tåser så ljøtt. Du sier så rævlig ljøtt år som at danna kristne mennesker sier. Så. Og danna kristne mennesker. Som kvør. Onkel katolske kavhøy nunna. Bergur Depes kanska. Eller bispor. Vi sin stora smøyle. Og prætikar tålsem og vil føre alt atter til Rom. Og gjever en bibellese atlan ut
som säger att katoliker som tycker på Jan Maria är kristna också, ha? Är det tätt menar vi? Sova signa. Sova signa. Gemma kraft. Takk og les Matteus 23 under rumpor. Takk og les Matteus 23. Allt som Jesus säger vi fariseerna. Som Jesus säger vi fariseerna. Som ikke økta oss god, ikke elska oss god, ikke hilde hans herre på, men gjør det sin egne på, oppi møte Guds boven, som bare luktost, det skjer dessynden her, tja til Theodorius, det skjer dessynden her. Altså, til det blinde katolsker, Ai, jeg var ikke hvor spætje og jeg var ikke hvor tennstikker ja. Og så var jeg så for mettene. Og jeg kallte det som det Fyrt det som det Anspussvel. Så det til at kvui lov med å være så ekvistligur. Og i hesum. Kvui, jeg tøy at tid som lusta skulle forstanda til at det er ikke små pakateller. Jeg setter ikke bare fram med en møyning. Nei. Jeg setter fram med en møyning som det er absolutt retta. Det er at jeg vet at jeg har rett. Og da jeg vet at jeg har rett, så spør jeg ikke. Og ja. Det virker så arrogant for tikkun som halde alt vera relativt. Jeg hadde bare tog mening med år. Nei. Da jeg vet at jeg har funnet det av Guds mening om tingene, så setter jeg henne fram. Og ta følge til at jeg taler for god, jeg velger god, velger sannløygan. Og rushe tikkun, pushe tikkun, som skøygleier, til skulle søren dans med forstanda det. Og til det var anka ombering, til det vita betur, til det var lise, til det var studera reformasjonene og søvnene og ditten og datten. Til kjenne alt. Jeg vet det vel. Men her er alt eller annet. Kanskje er det bare, kanskje er det, ja, Bibelen sier meg til at det skulle komme størst frafall, og en synderen av mæveren skulle komme. Og en antikrist som kommer frafall. Jeg kom ikke vittekon. Jeg kom ikke vittekon under pavadømme. Jeg kom ikke vittekon som Vatikanet a slikke innskrekken til pavan tog. Og mosa ringen til honom. Jeg pisser av han. Jeg lagt meg buksene her og pisser av han. Jeg møter Pavalorsten som vikar djevelsens. Han er djevelen å gjøre. Tøy han ditta seg til å sige at han er vikar sonargods. Ja, men tar han langt og avduga til at han er antikrist. Jeg sier det, antimersker og i møte et lustegen fyrir. Og han sier seg vera og i stegen fyrir Jesus og gjør. Ein mævur i stegen fyrir Jesus og gjør. Han gjør seg sjálvan til god. Og nekkur katolikkar kalla pavan enn ta fyrir okkar herre god paven. Our Lord God the Pope. Det har vi sett i onkur dokumentarer. Candle in the dark. Oidran. Noi a lamp in the dark. Her sier det enda.
tar luta, tar bodja seg, tar kalla enta pavan fyrir. Vart hva det kalla pavan fyrir? Heila i fægir. Heila i fægir. Høyre du, Debes, frøken Debes, høyre du, til kauhøyden lorstor, høyre du hva sier, tar kalla pavan fyrir, heila i fægir. Og hvis du har lyst nekka som helst til lorsta ender, så skal du vite at det varst du vel, at det stendig skriva, Jesus sier vi skulle angana gjøre kalla fægir, til øyner okkara fægir, til god, og vi skulle angana gjøre kalla okkara mostara, til øyner okkara mostara, Kristus. Tar kalla pavan fyrir, heila fægir, og tar kalla prestanar fyrir fægir. Det alt samalt og endalest godspott ur enda i annan. Til helvetes vi pavedømen, til helvetes vi Vatikanen. Jeg kan ikke si til helvetes vi falskene, til jeg ikke falsk skal komme bort urasken her og bli frelst. Sjálvan de ikke teg til helvetes, men ikke at systemet, pavadømme, pavakronene og alt det her, pavakirkene, hun kan fære til helvetes og natt. Jeg råper trufelt halleluja og trufelt amen og i morgenarene. Det er gjort. Hadde ikke en kristen kyrkja, aldri vært det. Jeg vet det har rett. Jeg vet at det er blinder og deiver. Det kunne bare være varner forheksager. Anker er forheksa det kun. Ja, man tykker det høtt bispor. Han snakkar om tålsemme. Tålsemme. Ja, så ta man langt å fenka over. Ta ta bare til ja, bare er klar å være for en kvann prus hampeligur og alt dette her. Alt bare til klar til så er jeg ute i ratta. Nei. Du stender ikke ute i ratta til at du selur sannløykan for hampelighet. Selur ratta godslæru for falsklæru. Det er en devil. Vet du en jampelihøyt, vet du en smøyle, og vet du en tålsemme. Så er enda tålsemmen størsta snerra og størsta ligden som nærkant de skrien opp. Og nødt til å spola, nødt til å pissa at det kunnas. Nødt til å flansja at det kunna og skamma og spotta at det kunna til. Og til at det skulle bare finne at det kunne vite hva klart. Så tålsemi til av godeligaste som finst i 2013. Tålsemi. Det av godeligaste som finst. Du blekka god ut vid tålsemi. Det er kvarskje nasta kærløyge, eller Guds kærløyge, eller nekar kærløyge. Det øyneste som tålsemi og sørste enda til egoisma. Du elskar ikke til nasta vi har tålsemi. Og sannløygen ryker ut. Og lignen skålar inn som en flau. Vi tålsemi. Rødt Guds læra for ut. Falsklæra kommer inn. Og heklaroi. Altså, tålsemi heklaroi i bottne grunn. Fullkomeliane. Herra bispor, vi lorste vi hatt noen. Du nok der at nekka finst som øyde sannløyge. Men så du nok av Guds år. Guds år sannløyge. Guds år sannløyge. Det øyneste retta. Det øyneste som Guds kærløyge. Og kærløyge til nasta til å si til. Det nekka som øyde sannløyge. Jeg har det her. Jeg skal fortelle deg hva det Og medan jeg forteller deg det,
så elsker jeg det så nek som jeg kan. Og elsker du god, så trus du mer. Du en kav har i en fjerne, så trus du mer ikke, og så færst du i helvete. Men så har vi til å elske det så nek, at det gav meg stunder å se der da, du klotte. Og det bara sannløgjen, og det må du bare takka du kunne av. Eller færre i helvete som til helvetes kavhøytene borste der. Gjør så vel. Det kunne du klippa og setta saman, og gjør akkurat hvert ditt vilja til du nukker helvetes bøtna lykka vel. Klottar. Sagt du, tjatu i kristna, hangur hotetje godskærløgje og nastakærløgje såløys saman. Jeg elsker godt, opp alt, opp kvannklotta, opp kvann mann og kvarja kleiva, så kvann mann og hjørne, opp meg sjalvan. Vi ætlun som bor i meg, munnen hove, munnen alve, munnen styrke, munnen vilja, og ætlun elsker godt. Og jeg elsker hans år, kjenner hans år, jeg etter hans år, hans år hans vilje, hans år hans testamente, hans år hans vilje ved mine løyve, og så lærer jeg meg til, som kristen, til Guds kærløyge, til kærløyge til Guds altså, og ta i sier kom her til, hvordan skal jeg nå elske min nasta, bespår, hvordan skal jeg nå elske min nasta, jo, jeg skal fortelle jo noen sannløygan og i kærløyga. Jeg skal gjøre meg tog. Jeg skal offre meg sjølven. Om det så kostar meg nekv, og til strudje, jeg er virkelig trøtt, og jeg kan skal tøy meg ikke. Jeg gjør det lykkevel. Jeg forteller jo noen Guds år sannløyga. Jeg lærer han som kristen til at jeg elsker min nasta. Til ikke gautekka til at han er kav høyen og vil være til, og bare klappe han og smule på han, og si, jeg elsker det. Nei. Ta hev du ilt. Ta hev du ilt. Ta pøynes du. Ta stendet du ikke smules som en kjøpøyte klauner. Ta hev du ilt. Du tar varst du til at det er som Lars stendet for i helvete, som vreka godt. Ein dare altså. Ein totaler dare vrekar Jesu frelso. Og hvordan så er vi for muslimon og hinduiston og alt det forskjellige? Ja, her er det som og i kristenhøyden som god kallar affære her til. Og de offrer alt sitt liv. Bygg vi omkrar fjallabygd i India, her som ødler høyen. Og de røyna at det var møter, de beger for som folk kunne fortelle om Jesus og til vårt. Det er at elska deg. Det er halda rimmar fast om god, som vi vet er hin øynaste sanne god, okkara god. Det er elska han, og elska hans er år. Du elskar ikke god utanfor hans er år, Bergur Depes. Kauhøyde Klotte Johansen! Du skal elska god og elska hans er år. Og du elskar du nasta, bæra vi at fortelle jo noen sannløygan. Og sier han nekka anna, så måst du sige vi han, her hev du altså for kjærst. Du bjørsje ble rabblande idlur vi han. Men du må sige vi han, hatt ikke rett gav, hatt ikke sannøyt. Altså, du måst ikke bakka en tomma. Du gjerst ut her, ja, men så elskar du ikke god, og han skal du elska mer enn nekka anna. Elska skal du god, av öllun hjertatøynun, og hovedtøynun, og alvetøynun, og styrketøynun. Og så er anna her som lukt, elska skal du nastatøynun som sjálvan til. Og det blasar det opp,
Og her var noen regnkommend av du. Hva det at elska nasta du? Det halde det bare være gautekka alt, og ikke sier vi han. Bare sier til god elskar han, og sunne godløse. Det fullkommen fanaskapur. Det svika profeter opp på helvete i alle samler som gjør det her. Det elskar ankan utan det kun sjálvar. Det under mannøyta, og du tåra det ikke sier 8 år, vi tykker nasta. Og tøy elskar det kvarski god, etla tykker nasta. Det elskar bæra tykker sjálvar, og tykker stinkande 8.000 om annan, herra bispina. Vi låst i bjøtten, skamma de av, og herren skreia handa bonan av der, og bleka ned til helvetes. Nei, til helvetes! Vi har som bispebunnen, tja bispeferja lands. Han ikke mer verst, en bonne satans, i hva det er. Hvis det ikke vil vende om, og for å elska god, man god så flanja det kunne av. Flanja det kunne av, og flanja det kunne av. Det er største om dit. Du er største skam og førja landet, bispor. Du er en helvetesklotte. Ta hva god du erst. Du er en klotte og fanig hva du erst. Du måst standa upp og fortelja falskjennom at det er rengt som det gjør nå, for det gjør farger til at Sodom og Gomorra, det er ikke godt folk hvis det gjør det. Og fortell du tar imot det ikke som høtte i kyrkjen i fargen, så er du en femme. Du hva du erst. Og takk om du bare takk at du kunne av. Bibelen lærer separasjon. Hva samfunnet har vel ljøs og myrskur? Hva samlev er mellom Krist og Belial? Hva samlev er mellom en frelstan protestant og en kauhøytnan katolikk? Anki samlev. Hva samlev er mellom de som har Jesus Krist som kong og frelsara, kongarna kong, og vita kjenna Guds år, og mellom de som tilbyr himmaldrottningene? Anki. Annor er kristen, hinner er kauhøyen. Det ta helt innlysande. Og så gjør det ikke til, så er det blinda her. Så er Satan langt og fengat ikon. Tog færis ytla vitt ikon. Tog flansjet ikon langt nå. Og man har godt bruka mun i år til at puska ikon til. Og man har bare alt langt i høyre til. Man har bare alt langt i høyre til. Og øttast i besjurer hvordan hjertan tåsar. Skuit jo det. De skulle høyre sannløykan. Så eller så. De skulle høyre sannløykan. Det kan tål seg med hon evnakta god. Hon kører god ut på en av veien. Og her er ønsken kærløys og tål seg med. Tål som er ikke kommet opp ur Guds åre. Det er ikke en frukt av Guds åre. Det finnes det ikke i Guds åre. Tål som er kommet ut ur ES. Her som der tilbyr Lucifer. Tar av evnokta god nere i ES. Tar av evnokta god i amerikanska senaten. Längs siden. Tar av meditationsrum og stedet for bønarum. Det er forbøy å nevne Jesus. Men det er ikke forbøy å nevne Allah og Buddha og hvert annet. Bare ikke Jesus. Og i amerikanska senaten. Det er så avgodlet og satanisk som det kan huksast det blivet. Alt under flaggen og tålsemme. Og så flagga tid vidt du sama tikkara helvetesbad. Bispur tøyt helvetesbad. Man går lessa som lorst i det. Man lande skammast vidt det, og skreia bonan av der, og sparska de revne, hiva de ut, og reformera kyrkina, og Jesu navn. Ja,
Det skøyte jeg om, sier. Det kunne alle høre. Det kan politiet lort etter 100 fyr. Det har ikke godt av å høre det. Det har ikke godt av å høre det. Det eneste som jeg legger i sin land til det var røgnen, kristendom. Så kan alt annet for til helvetes. Fortjærlig, alt. Det ikke å si at vi tar det godt fortjærlig. Ikke å si. Ikke å si. Vi kunne äta äpplen och rötter och säg och köta fågel. Det har ett liv av 1000 och 100 så är det. Det kunde vi gott liv av att göra. Och grint. Och bläcka landslaktnan till Danmark. Ett liv till Kanada. Vi kunde leva här. Det är inte bruk för någon tvattle. Men gott trunna skulle vi ha röjna. Og araber kunne godt komme her, men så skulle det føre seg ordentlig. Og da skulle vite at dette er ikke et arabisk land. Dette er ikke et Allah-akbar land vi reiven i hakst. Det er det altså ikke. Og det skulle vi felt ned i grunnlegene, at det får bøye bygge et buddhistisk tempel, det får bøye bygge en mosko i Färjön. Ikke det vi skulle gjøre det med nekka som helst. Vi skulle ikke fære ytla vi nokre mennesker. Ikke gangen så de ikke. Men de skulle vite hva du rett er, hva du rengt er. Ja. Og de har ikke vært ytla vi færen i Färjön nekka. Jeg vet ikke om det. Jeg vet ikke hva de snakker om. Jeg vet ikke om at nekkar hever gjørst noen sånne folk ikke nekka som helst. Jeg vet omgang gjørst noen sånne folk ikke nekka. Omgang tog. Så hadde nekka tvattel. Men altså, akkurat mennesker som er i orden knotjen, til forstendet til at giftermål er ikke til deg. Det er ikke til deg. Giftermål er ikke til en mann som stinker en annan inn i anus. Det er ikke til deg. Og tver koner som fanglast. Det er ikke til deg. Det må så være at tåra skam og tåra større synd som forbanna deg til helvete. Det skal ikke forbanna alt landet. Og jeg har sagt det, var det som det var 1600-tallet, og jeg var kongur i Färjön, så har jeg sagt, og det er røfsing for det her. Det er røfsing for det her. Ja. Det var det er røfsing da King James var kongur, for sodomi, det er røfsing. Og det var det alle stedene i Europa. Det er røfsing. Chop, chop. Det gjør det ikke King James til en mordere. Eller tar godlige kongene som var ute av. Det gjør det ikke tar til mordere. Det gjør det tar til rattviser, godsøttende konger. Tar det ro på kongene? Nei. Loven var bare så. Ja, men man skulle halda øynene av som støy oppe i landet. Og halda grellon sintun ut i landet. Sodomi er som at det var rotter, finnes ikke rotter i veltene. Setter du ikke rottefeller, dreper du ikke ut, helder du ikke nere, så at det her, så nøres det. Knapplega så er alle eplene biten. Alt etet. At han måtte altså forstanda. Men tid som ikke er bygd, og tid som omgang de har særslukt, det har han ikke forstand. Jeg vet det vel. Det har han ikke forstand.